God dag. Mitt navn er Anders Hansen. Jeg er professor i sakprosastudier ved Universitetet i Bergen. Jeg har i mange år interessert meg for politisk kommunikasjon, for politisk retorikk. Jeg har nylig skrevet en historie om disse forholdene i norsk sammenheng, og det er noen hovedlinjer i det arbeidet som jeg nå skal legge fram. I våre dager, og fra demokratisk synspunkt, så er det nok så opplagt at flest mulig må få komme til ordet. I dette er det en menneskelig anerkjennelse som alle fortjener. Og mest nytte er det jo også i offentlig ordskifte, dersom mange forskjellige erfaringer kan deles, og dersom mange forskjellige meninger kan brytes. Ytringsfrihet er en betingelse for at dette skal skje, men det er ikke nok. At alle etter loven kan si hva de mener, det betyr jo ikke uten videre at de er i stand til å gjøre det, og slett ikke at de blir hørt hvis de skulle prøve seg, eller at de blir akseptert og tatt på alvor. Erobringen av politiske rettigheter, såsom ytringsfrihet og stemmerett, det er lite verdt dersom det ikke blir fulgt opp med utvikling av hva vi kunne kalle retorisk medborgerskap, altså evnen til å gjøre seg gjeldende som myndig samtalepartner og med egen stemme. I denne boken her, som nydelig er blitt utgitt, den heter «Komme til ordet», og handler om politisk kommunikasjon fra 1814 til 1913, og der er det akkurat dette jeg har satt meg fore å undersøke, nemlig politisk kultur sett som fordeling av retorisk makt og avmakt. Hvem har ført ordet? Hvem er blitt holdt utenfor? Hvordan har noen kunnet få et slikt kulturelt overtak at andre er blitt spake og tause? Hva vil det si med tanke på selvfølelse og selvrespekt å ikke kunne ha en stemme? Og framfor alt så dreier det seg her om hvordan beboerne av de stumme leir, for å låne et uttrykk fra Camilla Collett, hvordan de da, bøndene først og husmenn, arbeiderne, kvinnene til sist, hvordan de har rettet seg opp og krevd å få komme til ordet. Hvor høy var terskelen for de som følte seg ubetydelige og små? Hva skulle til for å sette seg respekt? Hvordan få selvtillit og mot på å stå fram? Embetseliten, som først kom til ordet da i tiden fra 1814 og utover, den dominerte det politiske livet nokså suverent, og den gjorde det med en retorisk overlegenhet som fikk andre til å føle seg små. De dannedes arroganse på den ene siden, og i kombinasjon da med mindreverdighetsfølelsen til allmuen på den andre, dette førte til at det frie ordet da i praksis var et privilegium for de få. Og sånn måtte det være, heter den gang, hvis friheten skulle åpne for sannhet og rett. Det avgjørende var ikke hva de fleste mente, men hva de beste mente. Det vil si de mest fornuftige og selvstendige, i praksis altså de mest velstående og de best utdannede. Hvis allmuen forholdt seg passiv og taus, så var det til egen fordel, for den kunne jo ikke vite sitt eget beste. Lenge lot den seg altså innbille dette, den stolte på sine foresatte, og den tvilte på seg selv, omtrent som mindreårig barn overfor sine foreldre, og den turte sjelden eller aldri å heve stemmen for å si noe på egne vegne. Men noen ganger ble det for mye å tåle. Noen ganger var uretten så opprørende at det ikke gikk an å finne seg i det lenger, og da kunne det komme til opptøyer. Men trusselen nedenfra, den endra karakter ut gjennom det 19. århundre. Et mer eller mindre voldelig ordensproblem ble etter hvert omdannet til et mer eller mindre velinformert og velformulert politisk utfordring. Etter hvert som den folkelige opposisjonen kom til ordet, så tapte de opprørske handlingene i betydning. Og til gjengjeld altså ble ordene mye farligere og mer radikale. Dette foredraget det faller nå i fortsettelsen i tre deler. Først skal jeg snakke om handlingsspråk og voldelig konfrontasjon. Så skal jeg snakke om nær sagt det stikk motsatte, altså saklig og enighetsorientert dialog.
Og til slutt skal jeg snakke om konfrontasjon igjen, men i språklig gjort form denne gangen, nemlig som agitasjon. Med grunnloven av 1814 fikk selveiende bønder stemmerett. Etter dette var det i det store hele slutt med voldelige protester blant bondebefolkningen i Norge. Tidligere hadde det jo ofte hendt, eller sjelden gang får vi si, hadde det hendt at allmuen samlet seg til aksjon når skattebyrdene var blitt urimelig tunge, eller når kornprisene ble urimelig høye. Kravene sine uttrykte de da ved å true seg fram. Myndighetspersoner ble antastet og ydmyket, og til sist kom de gjerne til konfrontasjoner med ordensmakten. I slike tilfeller så dreide det seg ikke om at massen kom ut av kontroll, som det gjerne het den gangen. Opprørerne visste som regel godt hvor grensen gikk når det gjaldt bruk av vold, og det holdt seg for det meste på den rette siden. Forhatte øvrighetspersoner kunne bli trakassert på krenkende og skremmende måter, men uten å komme alvorlig til skade. Til gjengjeld kunne øvrigheten senere nøye seg med å straffe noen få. De anklagede visste hvordan de skulle spille dumme under avhørene, og anklagerne bestemte seg gjerne for å tro dem på deres ord. Så når misnøyen bare ble tydelig markert, og markeringen ble behørig straffet, så kunne resultatet bli et rimelig levelig kompromiss mange ganger. Visse lettelser kunne innrømmes, men uten at noen dermed ble innrømmet rett til å stille krav eller å framføre åpen kritikk. Det hele kunne ha et visst preg av skuespill, men dette skuespillet gikk i alle fall i bunn og grunn ut på at makta fikk anledning til å vise seg i all sin velde. Når urostifterne fikk svi, så ble det statuert et eksempel til skrekk og advarsel. Når andre fikk slippe billig, ble det klart at makten kunne la nåde gå for rett hvis den ville. Den folkelige misnøyens språk, den bestod altså for det meste av talende handlinger. Det var drastisk i formen når det en sjelden gang kom til utbrudd, selv om de politiske kravene som regel var av ganske beskjeden rekkevidde. Hva disse aksjonene tok sikte på, det var jo å få byrdene redusert til et nivå som etter sedvane kunne gå for å være rimelig og rettferdig. Det var ingen kritikk av samfunnets orden, ingen egentlig reformvilje. I høyden kunne det dreie seg om forsvar av gamle rettigheter, ikke krav om nye. Angrepsmål var bestemte personer som skulle ha misbrukt sin stilling. Det kunne være korrupte futer eller grådige handelsmenn, men aldri maktforholdene som de representerte. Opptøyer av dette slaget var enkeltstående lokale utbrudd, ofte med bakgrunn i en akutt nødsituasjon, uten sikte på varig organisering og videre framganger. Det var ingen som gjorde forsøk på å bruke rettsoppgjøret som talerstol for opprørske ideer. Og dette mønstret var i grunnen det samme overalt i Europa. I det gamle samfunn så gikk folkelige aksjoner typisk ut på å forsvare en truet tilstand, eller å gjenopprette en tilstand som var gått tapt. Målene var selvfølgelig brudd med all normalitet, vold eller trusler om vold, men målet var ikke noe annet enn å komme tilbake til det normale. Våren 1765 så fant bøndene i distriktet rundt Bergen grunn til å protestere mot nye skattebyrder. De dro til byen og trengte seg inn hos stiftsamtmannen, og provoserte han da med beskyldninger helt til han mistet besinnelsen og trakk sin korde, og så slo de ham i ansiktet så blodet rant, og dro av ham hatt og parrykk, og rev klærne i stykker, og trampet på ordensbåndet hans. Til slutt dro de ham med ut på gaten framfor en stor og hissig folkemengde, og så truet de ham på livet hvis han ikke lovet å gi dem pengene tilbake med det samme. Og så fikk de tak i futen, som de dyttet og sparket og truet med å hive ut for bryggekanten, og de dro ham gjennom gatene uten hatt og parrykk og med sønderrevne klær, heter de kildene, og de sperret ham inn i hans eget hjem og tvang ham til å sette i gang med utbetalingene. Dette var den såkalte strilekrigen. Da statens undersøkelseskommisjon senere kom til byen med to krigsskip og fem kompanier soldater, så ble bøndene nødt til å gi fra seg alt de hadde vunnet. Tre mann ble pekt ut som anførere og ble dømt til tvangsarbeid på livstid. For øvrig var kommisjonen mild
overbærende overfor en allmuen som ikke kunne sies å være voksen nok til å ta ansvar for egne handlinger. Men myndighetene hadde forstått at den nye ekstra skatten var for tung å bære, så ble det gitt unntak for særlig vanskelige stilte, og snart ble hele ordningen avviklet. Selv om øvrigheten fikk demonstrert hvem det var som satt med makten og retten, så hadde altså aksjonen gjort sin nytte, i alle fall et stykke på vei. Voldshandlingen var den eneste virksomme ytringsform, dramatisk, om ikke så veldig skadelig egentlig. Men innholdsmessig gikk kritikken aldri ut over anklager mot lokale embedsmenn som kunne mistenkes for, i sin egen vinningshensikt, å ha forfusket den gode kongens hensikter. Grunnlovens politiske frihet skulle gjøre det mulig å erstatte handling med ord. Etter hvert som disse mulighetene ble tatt i bruk ved at bygdeliten da lærte å gjøre seg gjeldende i offentlig ordskifte, og etter hvert også i valgte beslutningsorganer, i kommunestyrer og så videre, så kunne folkelig misnøye komme til uttrykk på fredelig vis. I Bergen var vel det såkalte tumultuariske opptrinn sommeren 1814, siste gang bøndene i distriktet gikk til slik voldelig aksjon. I landssammenheng må det ha vært bondetogene mot Kristiania i 1818 som var den tilsvarende siste gang. I stedet for den brå og sporadiske vekslingen mellom underdanig lydighet og fysisk aggresjon, så kom det nå en åpnere og mer regulær kritikk som så å si ble bygd inn i systemet. Opposisjonen fikk en ny slags kontinuitet på denne måten. Det ble mulig å knytte an til skriftkulturens intellektuelle ressurser og til den såkalte høyere politikk, og på den måten oppstod det betingelse for en avgjørende utvidelse av det politiske forestillingsrommet, med videre utsyn og med mer grunnleggende prinsipielle overveielser. Fysiske angripeligheter, det kan være en reaksjon på en tyngende her og nå situasjon, men ideer som er bygd ut i skrift kan rekke langt inn i alternative framtidige tilstander. Så i samme vending som motstanden ble pasifisert, så økte mulighetene for ideologisk radikalisering. Etter at bondeopposisjonen slo gjennom ved stortingsvalg i begynnelsen av 1830-årene, så kunne den ikke lenger oppfattes som et ordensproblem. Til gjengjeld ble den fra nå av en mye farligere politisk utfordring i form av en stadig tydeligere reformativ kraft. Og denne samme slags vending da, fra handlingsspråk til verbalspråk, fra reaksjon til reform, det skulle arbeidermotstanden komme til å gjennomgå 50 år senere. Før den moderne arbeiderbevegelsen ble til med organiserte faglige og politiske kampmidler, så var opptøyer med slåsskamper og hærverk nær sagt den eneste mulige måten å gjøre seg tydelig forstått på. I Bergens historie er potetkrigen i 1868 vel det første utbrudd av misnøye som byens egen allmuebefolkning sto bak. Før hadde håndverkere og tjenestefolk for det meste vært tilskuere til bøndenes aksjoner, men denne gangen var de selv i føringen. Forsterkninger fikk de da fra skipsverftene og fra de mekaniske verkstedene ute i forstedene. I Bergen var vel dette siste gang at trusselen nedenfra tok form av klassiske matopptøyer, og det var siste gang også at militære styrker ble satt inn mot militærbefolkningen. Hverken før eller siden har det gått så hardt for seg som da. Det begynte med krangel på torget. Handelsloven var blitt liberalisert. Det var blitt mulig da å kjøpe opp bøndenes produkter og selge dem videre med fortjeneste. Og dermed ble poteter og andre livsnødvendige varer ble fordyret. Folk som hadde dårlig råd ville ha oppkjøpene bort, slik at de kunne handle direkte med bøndene igjen. Hele sommeren hadde det vært knuffing og krangling på torget, og så toppet det seg da en lørdag ettermiddag i august, da en mann ble arrestert for å ha fjernet en tønne med poteter, så strømmet det til med folk som krevde ham løslatt fra arresten. En politimann forsøkte å rydde opp, han ble lagt i bakken, og så var det sånn at det ene tok det andre. Politiet tilkalte etter hvert militære forsterkninger. Flere ble arrestert, og så brøt det løs med gatekamper i Bergen.
Tusener hadde da samlet seg på torget for å kreve arrestantene løslatt. Politimesteren prøvde å tale dem til rette, men han ble møtt med steinkasting og skjellsord. Demonstrantene prøvde å bryte seg gjennom soldatenes rekker, prøvde å ta fra dem geværene, men de ble drevet tilbake med kolbeslag i første omgang. Da kampene tok seg opp, ble det gitt tillatelse til å skyte med skarpt. Da det så ut til at aksjonisten skulle klare å bryte gjennom sperringene, styrtet soldatene fram med bajonettene påsatt. Det var dette som avgjorde saken. Mange ble såret, resten trakk seg tilbake. Ut på kvelden så kom de til trefninger igjen, etter at en liten hær hadde væpnet seg med stokk og staur fra markene utenfor byen, men de måtte gi tapt etter noen harde runder mot sabler og bajonetter. Og så var det over. I ukene etter så ble byen kontrollert av store militære styrker. Etter omfattende avhør ble mange dømt, de fleste til kortere fengselsstraffer, men noen også til straffarbeid i inntil 6 år. Retten fant grunn til å understreke at det dreide seg om en ordensforstyrrelse, som riktig nok var svært alvorlig, men som tross alt ikke var direkte samfunnsnedbrytende av politisk tendens. Demonstranten hadde visst nok under påvirkning av sterke drikker vært utsatt for en kollektiv stemningsbølge. De kunne ikke ha vært riktig klar ved hva de gjorde og hva det innebar. Opptøyene synes derfor ikke på noget punkt at havet antaget noen særdeles farlig karakter, hvor betenkelige og beklagelige de enn for øvrig må erkjennes at havet bæret i følge retten. Farligere ble det først i 1885, da den danske snekkersvennen Sophus Pihl kom til byen og stiftet Bergens demokratiske arbeiderforening. Det ble holdt regelmessige møter, det ble utgitt en ukeavis. I løpet av første måned ble det vervet mer enn 200 medlemmer. Det hele gikk fredelig for seg, med tålmodig organisasjonsbygging og skoleringsarbeid, men målet var altså ytterliggående radikalt. Det dreide seg ikke bare om prisen på poteter. Den nye foreningen var erklært sosialistisk. I tilknytning til foreningen ble det så i 1885-86 dannet 14 fagforeninger med til sammen over 1500 medlemmer. I mai 1886 startet den første organiserte streik i byens historie. Klassemobiliseringen var enda svak og uutviklet, men den hadde altså slått inn på en helt ny vei. Mot slutten av den 19. århundre så kom uroligheter i arbeidermiljøene til å dreie seg mindre om skatter og priser enn før, og mer om lønninger. På de nye store industripreget arbeidsplassene så var gammeldags personlig lojalitet til en mektig foresatt. Det var nå i ferd med å vike for solidaritet mellom likemenn som hadde oppdaget at de befant seg i samme båt. Tydeligere enn før kom forholdet mellom arbeid og kapital i dagen som en upersonlig interessekonflikt. Arbeiderne begynte å innse at de var nødt til å opptre samlet hvis de skulle komme noen vei, men hvordan sette makt bak kravene? Streik er jo et effektivt våpen, men uten store oppsparte fond så var det ikke mulig å holde ut så lenge at kapitalen virkelig ble satt under press. Vellykket bruk av streikevåpene forutsatte en sterk fagbevegelse, og uten et sånt apparat så hadde lønnskampen bare de gamle primitive maktmidlene å sette inn. Før den moderne arbeiderbevegelsen ble til, så var arbeidsstans og streik, altså, det var ofte en anledning til hærverk og trusler om fysiske overgrep. Den tidlige industrialderen, såkalte maskinknusere, de var, som den engelske historikeren Erik Hobsbawm har påvist, de var jo slett ikke motstandere av ny teknologi i og for seg, men de var forhandlere uten fagforeningsmakt. Det å sabotere produksjonsutstyret, eller å ramponere bedrifteierens hus og eiendom, eller true med å gjøre det, det var omtrent det eneste de kunne foreta seg for å tvinge fram en innrømmelse i en arbeidskonflikt. I hovedstaden var det den såkalte Skibbykrigen i mai 1880. Det var i hvert fall en av de siste større og typiske ytringer av denne gamle opprørstradisjonen. Arbeiderne på teglverkene i byen hadde krevd lønnstillegg. Flere av
Eierne skal ha vært villige til å gi etter hvis bare alle ble med, men direktør Sibby hadde satt seg imot enhver innrømmelse. Og i møte med arbeiderne hadde han også vist seg brysk og avvisende. Det var han som sto i veien for arbeidernes krav. Reaksjonene rettet seg i stor grad mot ham personlig. Så lenge paternalismen hang igjen i arbeidslivet, så var alle forbindelser mellom eier og ansatte av vesentlig da moralsk og personlig art. Både underordning og motstand, både respekt og fiendskap. Da streiken brøt ut, så lovet arbeiderne Skibby at han skulle få bank. Inne på bedriftsområdet ble han omringet av en stor truende mengde. Han prøvde å søke tilflukt oppe på loftet over teglovnen og forsvarte den smale trappen opp med øks i hånd. Da ropte de at han var en hedning og en gris, og de skremte ham med stokker som de stakk opp gjennom gulvet og med et regn av stein mot veggene fra alle kanter. Først da lensmannen kom til stede, ble han sluppet fri. Men hjemme var det jo heller ikke trygt. Der gikk demonstrantene grundig til verks. Marmorbordene i hagen ble smadret, verandaen ble brukket i stykker. Snart fantes det ikke et helt vindu i hele huset. Familien søkte tilflukt i andre etasje, men sønnen i huset da voktet trappen med ladd gevær. I første etasje ble speil og lamper knust, og så videre, og så videre. Aksjonen varte ikke lenge, den førte ikke fram. Uten ressursene til en moderne fagorganisasjon, så var en streik som denne dømt til å mislykkes, hvis den ikke kunne klare å presse fram en øyeblikkelig avgjørelse. Det dreide seg ikke om blindt hat eller om vill ødeleggelsestrang, slik som en forskrekket borgerpresse ville ha det til. I en slik situasjon så var i grunnen hærverk og trusler om vold eneste virksomme og eneste egentlig rasjonelle kampmiddel. Den moderne arbeiderbevegelsen var, hvor militant den enn kan ha vært i bruken av ord, så var den altså et middel til dannelse og disiplinering. Den tok fatt i et stort aggresjonspotensial, og den foredlet det til et håp og en plan. Den samlet i mange forvirrete utbrudd, og den pekte ut en retning og en mening. Hatet mot enkeltpersoner ble omdannet til kritikk av systemer og institusjoner. Møter og demonstrasjoner kom i tillegg til, og etter hvert også i stedet for, trusler og hærverk. Det var ingen mangel på skarp kritikk eller store drømmer. Fagopposisjonen av 1911 gikk inn for å sette proletariatet på krigsfot, som det het, ved hjelp av forskjellige former for direkte aksjon. Mannlige arbeidere fikk stemmerett i 1898, men det var altså organisasjonenes styrke med dem at ordene trådte i virksomhet, både som forhandlingsutspill og som agitatorisk appell. Det var ikke lenger nødvendig å gå til håndgripeligheter. Hvorfor var det da så vanskelig å komme til ordet? En viktig grunn var selve idealet om saklighet og fornuft som rådde grunnen gjennom det meste av århundret, og det var også den modellen for politisk dialog som var innrettet for å ivareta dette idealet. Hvis landet skulle styres med tanke på det felles beste, så gjaldt å finne fram til de beste menn, som det het. Og så skulle man overlate til dem å diskutere seg fram til de mest fornuftige løsningene. Hva representantene så måtte mene om det ene eller andre, det angikk ikke velgerne. Det eneste som betydde noe var at de hadde personlige egenskaper som satte dem i stand til å delta i saklig meningsutveksling på konstruktivt vis. Den ideelle politiker var en som satte seg grundig inn i sakene før han gjorde seg opp en egen mening. Det var en som tok sin beslutning uten å skjele til noen kant, og som så sto fast på denne beslutningen selv om det stormet rundt ham. Han var som en dommer, altså åpen, fordomsfri, udogmatisk, men også uredd og ubestikkelig. Han var mottakelig for gode motargumenter, men lot seg ikke presse. Som en dommer var han nettopp upartisk, innstilt på å lytte til alle parter, og framfor alt var han myndig, altså karakterfast og uavhengig. Slike folk var det man skulle velge, ikke representanter for det ene eller annen politiske oppfatning. Dette idealet tilhørte da en politisk kultur som satte sin lit til fornuften. Det var nettopp for at den politiske prosessen
skulle åpne, altså at den skulle føre til mest mulig fornuftige beslutninger, at deltakerne måtte være i stand til å fristille seg fra alle slags bindinger og alle avhengigheter av et hvert slag. Hvis alle bare var innstillt på å lytte til hverandre, det gikk man i hvert fall ut fra. Og hvis ingen låste seg i utgangspunktet, men alle stod fritt til å bedømme argumentene på selvstendig og rent fornuftig grunnlag, og hvis ingen var ute etter å mele sin egen kake, bare etter å finne den løsningen som var til beste for alle, ja, da ville man jo til sist kunne komme til enighet og ved at de beste argumentene seiret. Man rådslo, man veide for og mot, og så lot man da den mest forstandige få rett. Så lenge dette idealet var levende og forpliktende, så var det klart at den politiske prosessen bare kunne engasjere noen ganske få. Borgerne var jo ikke uten videre kvalifisert til å delta i slik samtale. Adgang til offentlig ordskifte, det var i praksis reservert for embedseliten og en del velstående eiendomsmenn. Materielt sett var det bare disse som sto så trygt på egne bein at de kunne tillate seg å tenke selv og tale fritt. Andre var avhengig av sine foresatte. Arbeideren var avhengig av bruksherren, husmannen var avhengig av bonden, tjeneren av herskapet, kona var avhengig av sin ektemann, på en sånn måte at man ikke kunne forvente at de skulle kunne gjøre seg opp en egen mening. De kunne tvinges, trues, kjøpes. I alle fall kunne man ikke regne med at de skulle risikere særlig mye ved å si imot og stå på sitt. De manglet slik selvstendighet som beror på eierskap til gård og grunn og kontroll over egen inntekt og egne arbeidsbetingelser. Derfor kunne man ikke ta dem alvorlig når de sa noe. Derfor kunne de ikke regnes som politisk myndige. Sånn stod det for riksforsamlingen i 1814. Allmenn stemmerett kom jo slett ikke på tale. Stemmeretten ble reservert for embedsmenn, selveiende bønder, handels- og håndverksborgere, og også eier av bygårder over en viss verdi, mens husmenn, lønnsarbeidere, sjømenn, skolelærere, funksjonærer, tjenestefolk og alle andre som økonomisk sett ikke var sine egne herrer, og selvfølgelig ingen kvinner, alle disse ble holdt utenfor. Det var på en måte solid realisme i dette synspunktet. Økonomisk uavhengighet gjorde det praktisk mulig å tale fritt og gå sine egne veier. Men saken kan jo også ses fra en annen side. I stedet for å utelukke det avhengige flertallet, så kunne man satse på å kvalifisere dem til politisk deltakelse ved å kompensere for eller ved å motvirke de økonomiske avhengighetsforholdene. Så når det 20. århundres sosialdemokrati tok sikte på å bygge opp vanlige arbeidsfolk til å bli myndige politiske aktører, så var det jo ikke minst på denne måten, nettopp ved å sikre trygge levekår og vern mot vilkårlig behandling fra eiere og overordnete. Hva eiendomsretten var for borgerskapet, det kom etter hvert organisasjons- og forhandlingsretten til å bli for arbeiderklassen, og dessuten oppsigelsesvernet og ledighetstrygden, og så videre. Det var organisasjonenes styrke som garanterte for at ingen skulle bli nødt til å stå med lua i handa, som det het. Men dette da, altså det at den personlige og politiske friheten er et kollektivt prosjekt, det var helt utenkelig innenfor en politisk kultur som gjennomgående var individualistisk orientert. Slagord av typen «samhold gjør sterk», det kunne ikke gi særlig mye mening for de som enda trodde at enhver er sin egen lykkessmed. Hvis arbeidsfolk i vår egen tid kan sies å ha fått andel i den politiske friheten, ikke bare formelt, men altså også reelt, på den måten at de ikke trenger å være redd for å mene noe annet enn sjefen, ja, da er det fordi de vet at de ifølge avtaleverket ikke kan bli oppsagt uten videre, og fordi de vet at de har statlige trygde- og pensjonsrettigheter å falle tilbake på. Kampen mot deregulering av arbeidslivet, for fast ansettelse og ordnet arbeidsforhold, for fagorganisering og kollektive avtaler
mot utleiebyråer og individuell lønnsfastsettelse. Alt dette er jo i dag også en kamp for myndige menneskers kår og en kamp for politisk frihet. Men sånt var ikke begripelig den gang. I liberalismens glansperiode i det 19. århundre så lå det langt utenfor rekkevidde for den politiske fantasien i så godt som alle leire å tenke på denne måten. Så sosiologisk realisme i oppfatningen av det frie ords betingelser, det kunne den gangen nesten bare tenkes å peke mot en eller annen form for autoritær begrensning. Det store flertallet, altså av eiendomsløse, avhengige, umyndige personer, de måtte da av hensyn til den universelle fornuft og det felles beste nødvendigvis holdes utenfor. Den første arbeiderbevegelsen ble dratt i gang i årene rundt 1850 med den såkalte Traneria, så ble dette gjort klart for enhver. Vanlige arbeidsfolk var ikke legitime deltakere i det offentlige ordskiftet. Ikke bare var deres krav om stemmerett helt uberettiget, de var jo heller ikke egentlig meningsberettiget. Husmenn og lønnsarbeidere ble regnet som en del av det private husholdet til gårds- eller brukseieren, og de hadde fremdeles i realiteten ingen større rett til å legge seg opp i offentlig ordskifte enn eierens kone og hans mindreårige barn. Så når de prøvde å komme til ordet, ble det nødvendig å slå til med hard hånd. Hele lederskiktet i den bevegelsen til Trane ble pågrepet og dømt til lange fengselsstraffer. Retten kunne ikke anklage dem for å ha foretatt seg noe bestemt ulovlig. Den klarte ikke å finne fram til noen bestemt paragraf som de skulle ha forbrutt seg mot. Ifølge rettsprotokollene som ble kjent mange år senere, så ble de dømt for det hele forhold, som det het, eller de ble dømt for sin virksomhet i det hele. De første arbeiderforeningene var et forsøk på å få den beskjedne allmuen opp å stå som politisk subjekt. Mer enn noe annet så dreide det seg nettopp om å lære seg til å handle med ord. Det ble utgitt avis, det ble arrangert diskusjonsmøter og underskriftskampanjer, det ble holdt kurs i skrive- og taleteknikk, det ble stiftet sangkor og teatergrupper, og det var dette man ikke kunne ha noe av, selvfølgelig. Voldelig pøbel kunne politiet håndtere, eventuelt med bistand fra militære myndigheter, men skolerte og taleføre arbeidere var en trussel mot selve den bestående orden. Dette er de menn som ingen stemme har, sa forsvareren under forhandlingen i Høyesterett. De har skrevet, de har talt, presis som vi andre, og det er dette man nå vil dømme dem for. Meningsmonopolet til de velstående, det grunnet seg da på en politisk moral som framfor alt bekymret seg om individets integritet. Til Stortinget sendte man jo ikke representanter for programmer eller ideologier, men man sendte aktverdige og forstandige enkeltpersoner. For at de skulle kunne gå inn i debatten med åpen sinn, så var det en helt avgjørende betingelse at de ikke hadde konkludert på forhånd gjennom avtaler med partifeller eller gjennom løfter til velgerfolket. En virkelig myndig mann kunne umulig finne seg i å stille med bundet mandat. For å kunne bidra til meningsbrytning med sikte på enighet, måtte han være fri til å endre oppfatning. Skulle det være håp om gjennomslag for de bedre argumenter, så måtte han være parat til å bøye seg for sin motstander og eventuelt gi ham rett. Og dette idealet gjorde det jo lenge helt umulig å organisere en politisk opposisjon. Den som tilhørte et parti var jo ikke fri til å fatte selvstendige beslutninger. Partiorganisering var uhørt i denne politiske kulturen. Selve ideen var skandaløs. Hver gang noe slikt kom på tale, så ble det spektakel, og initiativtakerne trakk seg forskremt tilbake. Morgenbladet slo fast, som den gangen var en konservativ avis, den slo fast at det ikke sømmet seg for landets beste menn å la seg drive som en saueflokk frem i tingsalen. Å bøye seg for partiets flertall, og se seg nødt til å stemme mot sin egen overbevisning, det var en skam, selvfølgelig. Men hovedproblemet var at man dermed kom i Stortinget med ferdig oppgjorte meninger.
De som lar seg binde til et forut oppstilt program, skrev Morgenbladet, de har jo i realiteten gått sammen om å komme Stortinget i forkjøpet. Et slikt program går nødvendigvis ut på at avslutte og tillukke hva der ennå bør holdes åpent, altså på at gjøre drøftelsen umulig eller avmektig. Kan man da si at det politiske livet i Norge noen gang levde opp til et ideale om rådslagning blant landets beste menn? Tja, altså fram til partidannelsen i 1880-årene, et stykke på vei i det minste. Historikeren Francis Sejersted har vist til en relativt åpen meningsdannelse som bidro til å redusere politikkens preg av maktkamp. Det var diskusjon mellom enkeltpersoner, mer enn tautrekking mellom interessegrupper, hevde Sejersted, og denne diskusjonen utmerkes ofte ved sin åpne og sitt fritt resonerende preg. Og hvis debatten noen gang fungerte på denne måten, at den hadde mer preg av dialog enn kamp, så var det jo ikke minst fordi det politiske miljøet var så lite og så enhetlig. Deltakerne kom fra mer eller mindre samme klasse og skikt. Det var ikke noen grunnleggende interessemotsetning mellom dem. Derfor kunne debatten faktisk arte seg som rådslagning mange ganger. Talen i Stortinget kunne bety noe der og da. De kunne overbevise motstandere, de kunne flytte stemmer. Helt forskjellig fra dagens stortingsdebatter selvfølgelig, som jo aldri får noen til å skifte mening. Og sånn kunne det være så lenge forsamlingen bare representerte noen få, og så lenge disse få bare representerte seg selv og ikke partier. Men dette betyr jo ikke at debattene bestandig var så fornuftige at de gjorde noe. Tilliten til de beste menn hadde noen konsekvenser som måtte virke til dels direkte mot sin hensikt. Jo mer hver enkelt aktør kunne sies å være selvstendig og fri, desto mer måtte jo politikken synes å dreie seg om ham personlig. Så lenge han hverken var representant for et parti, eller forpliktet til noe program, så var han fri til å bruke sitt eget hode og lytte til sin egen samvittighet. Nå var det hans intelligens og hans moral det kom an på. Var han da så hederlig som man kunne forvente? Var han så ubestikkelig, så samvittighetsfull, så ansvarlig, og så videre? Når den fremste politiske ressursen var sånne personlige egenskaper, så måtte politisk kritikk nødvendigvis bli til personkritikk i stort omfang. Kravet om personlig myndighet, som skulle være en betingelse for fornuft, kom da til å fungere som opphav til massiv usaklighet, altså ufornuft. Debattklima ble forgiftet av personlige beskyldninger og bakvaskelser i en slik grad at det stiller dagens kommentarfelt i nettavisene fullstendig i skyggen. For eksempel var det ikke til å unngå at en taler med bred folkelig appell ville bli beskyldt for å være en samvittighetsløs demagog som rett og slett benyttes av massens uvitenhet bare for å karre til seg makt og penger. Til det fast innarbeidete fiendebildet så hørte det en slik demonisering av den folkelige politiker som nettopp grunnleggende uhederlig. Og dette gjaldt virkelig alle, fra Marcus Thrane til Bjørnson og Sveidrup. De ble skjelt ut for å være korrupte, maktsyke, tyranniske og så videre. Og bedre ble det ikke av at mange deltakere i debatten valgte å holde sin identitet skjult. Dermed var det i grunnen fritt fram for en hvilken som helst sjofelhet. Retten til anonymitet ble regnet som en viktig demokratisk rettighet. Visstnok var den beskyttet av grunnloven. Og riktignok så står det ikke noe der om akkurat dette, men de lovkyndige fant ut at bestemmelsen om trykkefrihet ikke kunne tolkes på noen annen måte. For at borgerne skulle våge å stå fram med kritikk, så måtte de kjenne seg trygge for at de ikke risikerte å bli straffet, eller lide under andre ubehageligheter som et kritisk synspunkt måtte medføre. Og tryggest var det jo da å ikke gi seg til kjenne. På den måten ville også innleggene bli vurdert etter styrken i argumentasjonen, helt uten hensyn til hvem som hadde ført dem i pennen. En strengt fornuftig samtale forutsetter at deltakerne opptrer på like fot som meningsberettigede borgere og ingenting annet, det vil si som prinsipielt fremmede for hverandre, og i praksis kunne det være vanskelig å få til hvis de opptrådte under eget navn.
Så i 1800-tallets politiske kultur så var det et element av uansvarlighet som ganske effektivt bidro til å undergrave sentrale offisielle verdier av typen sannhet, saklighet, fornuft. Anonymitetsretten virket direkte mot sin hensikt. Som et middel til saklighet så kom den til å åpne for personangrep av verste sort. Som middel til myndiggjøring så ble den en unnskyldning for ikke å ta ansvar for sine egne ytringer. Idealet om dialog mellom landets beste menn var lenge en avgjørende hindring for at folkeflertallet skulle få komme til ordet, og på den måten gjorde det helt sikkert god nytte. Men påskuddet om at det dermed var så mye å vinne i form av sannhet og fornuft, det kan vi i dag i tilbakeblikk ta med en stor klype salt. I løpet av 1900 ble en modell for politisk kommunikasjon skiftet ut med en annen. Rådslagning mellom pragmatiske enkeltpersoner ble erstattet med konfrontasjon mellom partier som hadde prinsipielt forskjellige programmer. Men dommerfunksjonen, den ble ikke annullert med dette. En tredje part, som lenge hadde stått utenfor selve debattsituasjonen, rykket nå inn som en overordnet avgjørende instans. I den nye modellen var folket vitne til striden. Med utviklingen av folkemøtene og med utviklingen av avisen som et virkelig massemedium, så åpnet det seg nå fra rundt 1870 omkring en ny arena der det politiske livet kom til syne for mange andre enn den lille eksklusive krets inne i hovedstaden. Et publikum av helt ordinære mennesker var her da til stede for å høre begge parter, og så gi den ene rett framfor den andre gjennom stemmegivning ved valgene. Velgeroppslutning berodde ikke lenger på tillit til at kandidatene var moralsk oppegående personer og rakrygget og så videre, men det berodde fra nå av på overbevisning om at saken de sto for var god og rettferdig. Mens velgerfolket før hadde holdt seg for god til å prøve å binde kandidatene ved å be om innsyn i deres politiske vurderinger, så måtte kandidatene fra nå av prøve å vinne velgere ved å agitere for sin sak. Dette er jo i dag en selvfølgelighet, men det var det den gangen slett ikke. Mens det før var et ideal at debatten mellom folkets representanter fant sted med hver av deltakerne som en upartisk dommer, så var tanken fra nå av at debatten mellom partiske representanter kunne utspille seg overfor sivilsamfunnet i full åpenhet og med velgerfolket som dommer. Så mer eller mindre uforsonlige interessekonflikter fikk nå spille seg ut i dette nye trekantforholdet, og allikevel var det i denne modellen også noen momenter av fornuftig rådslagning eller deliberasjon, som man kalte det. Grundige forberedelser i partiorganisasjonene ga jo noen betingelser for veloverveid ytring som ellers ofte kunne mangle når representantene måtte orientere seg på egen hånd, ofte i uoversiktlige debattsituasjoner, og når du måtte ta stilling til nye innspill mer eller mindre på sparken. Det store publikum lot seg selvfølgelig bevege av både saklige og usaklige hensyn, men de kunne jo også samrå seg på sitt eget hold i omgang med lokale opinionsledere, enten det var i foreningene eller på arbeidsplassene eller i nabolagene, før de omsider gjorde seg opp en mening. Så selve ordskiftet tok ikke form av åpen form av rådslagning. Det er nok så. Men hele prosessen med offentlig meningsdannelse inneholdt likevel mange innslag av kritisk prøving, reflektert avveining og så videre, på sånn måte at den ivaretok noen grunnleggende rådslagningsfunksjoner som regel. Og når alt kom til alt, så kan det være at det ikke var noe mindre fornuft i åpne partikamper enn det var i forvaltningen av enighet innenfor den lille eksklusive krets av de såkalt beste. Men for den som fremdeles tenkte politisk kommunikasjon gjennom den gamle modellen, så var dette alt annet enn opplagt. Fra dette synspunktet så vil jo enhver tendens til å svekke den gjensidige forpliktende dialogen,
til fordel for kampscener framfor et publikum, det ville måtte oppfattes som et skremmende forfall. Skiftet av modell for politisk kommunikasjon, det var en treg og konfliktfylt prosess. Den dro ut i mer enn 30 år, og i disse årene sto det strid om nesten hvert eneste element i modellen. Ikke bare om taleren og hans uavhengighet, ikke bare om partigruppen og dens ferdiglagte meninger, men også om henvendelsens form. Skulle den være konfronterende eller enighetsorientert? Det gjaldt også spørsmål om appellen, om den skulle være lidenskapelig eller rent fornuftig, og selve debattstillingen. Sto man overfor hverandre som likeberettigete debattanter, eller sto man overfor et publikum av mer eller mindre uansvarlig karakter, en mengde eller en pøbel eller en masse, som det het fra konservativt hold. Disse stridighetene da, de toppet seg i den store forfatningskampen tidlig på 1980-tallet, da venstrebevegelsen tok et avgjørende oppgjør med kongemakt og med byråkratisk formynderi. Denne kampen var voldsom, den var bitter og uforsonlig. Forholdet mellom partene var preget av mistillit og fiendskap. Når det i disse årene kunne hende at politiske møter ble forstyrret og kanskje avbrutt ved at de opptredende ble jaget på dør mens steinene haglet mot vinduene, så var det ikke, som i lignende tilfelle i dag, helt marginale, ungdommelige grupperinger som var på ferde, men det var ofte nettopp det gode borgerskap, selve samfunnets støtter. Det ble en farlig krise etter hvert. Den gled over. Våpnene ble klargjort, men de ble ikke brukt. Kongen og hans rådgivere planla statskupp. Venstrebevegelsen opprettet skytterlag, og det var jo i realiteten en slags parlamentsmilits. Situasjonen var spent, stemningen var nervøs, begge parter besinnet seg i siste liten, og ingen gjorde noe overilt. Hva var det da som bar gjennom denne krisen? Den politiske og kulturelle striden hadde virket opp gjennom årene til å forandre offentligheten der den fant sted. Et organisasjonsliv ble bygd opp for mange slags folkelige bevegelser. Bondevennforeninger, arbeidersamfunn, mållag og misjonsforeninger, frilynt ungdomslag, avholds- og opplysningsforbund. Og dette organisasjonslivet var også en skole i demokrati. Her gjaldt i store hele de samme prinsipper som kom til å gjelde i statslivet senere. Medlemmene styrte seg selv, de vedtok selv lovene for sin forening. De valgte selv formann og styre. Alle medlemmer hadde stemmerett, alle hadde samme rett til å be om ordet. Demokratisk sett så var altså foreningslivet mønstergyldig. Gjennom deltakelse her fikk tusenvis av vanlige mennesker andel i moderne demokratisk kultur. Vi kan kanskje ikke si at demokratiet på statsplan direkte vokste ut av sivilsamfunnets demokrati. Det var ikke på den måten det skjedde, men likevel tror jeg det er grunn til å mene at det her fant noen avgjørende betingelser for konsolidering i kritiske faser. De frivillige organisasjonene var med på å innarbeide demokratiske holdninger og på å alminneliggjøre noen demokratiske forsamlingsteknikker og beslutningsteknikker og sånt. På den ene siden var nok disse organisasjonene kampmidler. Det at kampen spisset seg til, det førte at det ble flere av dem, og de vokste. Og dermed ble læringsarenaer for fredelig konflikthåndtering spredt ut overalt. På den måten kan vi si at mobilisering av kampkraft, det var sivilisering med det samme. Til denne prosessen hørte det utvikling av en ny slags folkelig retorisk kultur. Organisasjonslivet ga opphav til møtevirksomhet som var preget av kamp med ord. For vanlige mennesker ga de oppdragelse til bruk av ordet i offentlig sammenheng. Her fikk de prøve seg, her fant de forbilder. De som før var blitt holdt utenfor, vant en selvtillit her, og de utviklet språklige ferdigheter som satte dem i stand til å opptre med egen stemme. Når opposisjonsbevegelsen altså splittet og polariserte det politiske livet, så virket de altså i samme vending til å styrke sivilsamfunnet, organisasjonssamfunnet og den allmenne retoriske kulturen. Dette er en viktig grunn
til at det hele kunne gå så rimelig fredelig for seg som det gjorde. På den måten ble det skapt betingelser for at konfliktstoffet kunne tas ut i verbal aggresjon, ikke voldelig. På denne måten ble ordene virksomme som et bedre alternativ til våpnenes tale. I ettertid så kan man jo undre seg over at samfunnet ikke ble revet i stykker. Med tiden og tvers gjennom de skarpe motsetningene så virket det faktisk snarere som om samfunnet kom til å henge bedre ihop. Hvordan kan det ha seg? Kan verbale slåsskamper bidra til å styrke sammenhengskraften i samfunnet? Kan krigen med ord virke samlende? Halvdan Koht så det slik. Han tolket norgeshistorien som et samvirke mellom splittende og integrerende krefter. I bitter klassekamp er nasjonen skritt for skritt bygd ut og tømret sammen. Bøndene vant seg en plass i fellesskapet gjennom langvarig kamp mot embetsstanden, mye på samme måte som arbeiderne senere gjennom sin kamp mot borgerskapet skulle komme fram til innlemming i den politiske nasjon. Når en undertrykt klasse har samlet seg til strid for sine interesser, skrev Halvdan Koht i 1928, så har dermed et nytt lag av folket kommet inn i det nasjonale livet. Det vil si, nasjonen har viet seg ut. Konflikten mellom klassene, som på dramatisk vis delte nasjonen, virket i det lange løp til å hele den. I oppgjøret med embetsmannsstaten i 1880-årene så kan vi legge merke til at det ikke var deliberasjonen som overvant splittelsen, ikke den dialogiske rådslagning, men det var agitasjon. Den var ikke direkte innrettet på enighet, tvert imot egentlig, men i det lange løp så var det likevel en slags grunnleggende enighet som den munnet ut i. Idealet om rådslagning med tanke på det felles beste, den hadde man bare kunnet praktisere så lenge det store flertallet ble holdt utenfor. Og det var med en helt annen kampretorikk at opposisjonen nå klarte å slå seg fram og åpne et rom for bred folkelig deltakelse. En liten, eksklusiv embedskaste ble tvunget til å dele makten med langt flere, som dermed ble sluppet inn. Forutsetningen om at noen få, og spesielt kvalifiserte, burde få styre på vegne av alle andre, det hadde tidligere skapt noen farlige avstander mellom døve og stumme. Egentlig samfunnsoppløsende var vel kanskje dette formynderiet til eliten vel så mye som demagogenes såkalte oppvigling av massene. Det å bli holdt utenfor og bli stående som en fremmed overfor de politiske institusjonene, det å bli behandlet som umyndig, det kunne gi god grunn til å kjenne seg krenket. Det kunne hopet seg opp med forbitrelse til det endte med forferdelse. Men opposisjonen visste å sette følelser i kok ved hjelp av en skarpere og mer konfronterende tale for å vinne styrke, ikke bare i form av det bedre argumenters tyngde, men kanskje først og fremst gjennom det større antallets tyngde, og så slå seg inn. Åpen retorisk aggresjon var ikke en fare for samfunnets fred, viser det seg nå, men kanskje det eneste rimelig fredelige middel til anerkjennelse og inklusjon. Så med disse konfrontasjonene i 1880-årene ble grensene om den politiske offentlighetens lille og trange rom sprengt ut. Politikken inntok nye arenaer, den nådde ut i nye grupper, den utviklet nye former. Folkemøtene var den nye inkluderende arenaen hvor uforsonlige parter nå kunne komme sammen for å bekjempe hverandre. Det gjaldt ikke lenger å kunne resonere med en motpart som man kunne komme til enighet med, men det gjaldt om å vinne tilslutning fra forsamlingen for å smadre motstanderen. Man måtte da kunne rive med seg store folkemengder. Det krevde et nytt og mer hardtslående språk. Et sånt språk som Bjørnson var ekspert på. Han var den fremste av alle Venstres store folkemøtekanoner. Et språk som var enkelt, emosjonelt, med korte, muntlige setninger, gjerne konsentrert om et slående bilde, og med stadig gjentakelse av noen få minneverdige formuleringer.
Folkemøtene var mobiliseringstiltak for politisk aksjon, og samtidig var de, og helt uatskillelig fra dette, så var de altså en skole i samfunnslære og veltalenhet, og de var et populært underholdningstilbud med det samme. Disse møtene virket opplysende tross alt, og de virket samlende. Olaus Arvesen, som selv opptrådte på mange av disse møtene på vegne av Venstre, han har i sine erindringer omtalt dem som en skole i folket som er av langt større betydning enn alle andre skoler til sammen. Selv om det kunne gå hardt for seg og skape mye uvennskap, så var det klart at disse møtene framkalte interesse for spørsmål som kunne angå enhver, og dermed også en følelse av medansvar for disse spørsmål. Nettopp ved å engasjere seg i striden var det at hver og en, både høy og lav, nå kunne føle seg som meddelaktig i de saker som det sto strid om, i det for hver av dem var det felles fedrelands ve og vel som syntes å stå på spill, ifølge Arvesen. Over tid skulle disse verbale gladiatorkampene så gi et bidrag av største betydning til produksjon av sosial samfølelse. Det er, skrev Arvesen, knapt noe i folkets liv og historie som har maktet sterkere å innarbeide begrepet felles fedreland i alle sinn enn disse møtene med opprivende sammenstøt om saker av felles interesse. For gjennom dem ble bitre motstandere brakt sammen til en strid som de kunne oppleve som sin egen. Dette er vår strid. Forekomsten av åpen konflikt kan tas som et mål på stabiliteten i de sosiale forbindelsene, sånn skrev sosiologen Georg Simmel i 1908. En viss mengde uoverensstemmelse og indre spenning og åpen kontrovers er organisk forbundet med selve de elementer som i siste omgang holder gruppen samlet. Hvis den ikke stadig hadde vært truet av hiv og strid, så ville enheten ikke vært mulig. Kjernen i Simmels tankegang, det er omtrent som så at ved å gå løs på en motstander, så involverer man seg tross alt. Kanskje har partene ikke hatt noe med hverandre å gjøre tidligere, og nå blir det opprettet en forbindelse. Det kan være at de lærer å avsky hverandre, men dermed er de i alle fall ikke lenger likegyldige overfor hverandre. Hvis de skjeller hverandre ut, så har de i alle fall kontakt. Konflikten bringer dem sammen, og når de utkjemper denne konflikten, så utvider og så intensiverer de sin deltakelse i det felles samfunnsliv. Så hva slags samfunn er det da som henger best sammen? Det er de som er fulle av forskjeller, avstander og motsetninger. Sosiologen Louis Kouser, han utviklet senere dette poenget til Simmel i forlengelsen av Simmels skrifter. Og da sa han det omtrent slik at åpne, pluralistiske samfunn, de blir sydd sammen av en lang rekke forskjellige konflikter mellom grupper der medlemmene bare kjenner seg delvis berørt. Altså jo flere konflikter, desto bedre ser det ut til. Ikke bare virker de integrerende i og for seg, men de balanserer hverandre også, hvis de bare er tilstrekkelig mange og forskjellige. Gjensidig avhengighet mellom fiendtligsinnede grupper, skrev Kouser, og det at det utvikles et konfliktnettverk på kryss og tvers av det hele, det virker til å sy samfunnet ihop ved at konfliktene så å si utligner hverandre. Omtrent slik var det statsvideren Stein Rokkan forsto den grunnleggende stabiliteten i det norske politiske livet, selv i de mest opprivende kampsituasjonene. De kulturelle motsetningene mellom by og land, som altså har gått på språk og religion og moral og så videre, de har lagt seg på tvers av de økonomiske klassemotsetningene som først og fremst har gått mellom arbeid og kapital, og denne veven har gitt opphav til skiftende allianser og skiftende opposisjonsmønstre. Systemet ble ikke revet i stykker mellom to ytterpunkter, skrev Rokkan, men det bevarte likevekten ved at et stort antall konfliktlinjer krysset hverandre. De konservatives dialogmodell, det var en harmonimodell. Den forutsatte at enhver grunnleggende motsetning mellom dem og oss kunne fjernes fra det politiske livet. Dette var bare mulig dersom de andre, altså mengden, allmuen, pøbelen og så videre, dersom de ble holdt utenfor,
om nødvendig altså med voldelige midler, som i tilfelle med Tranes arbeiderbevegelse. Venstres konfrontasjonsmodell, den innebar at de andre trengte seg på, slik at motsetningen måtte spille seg ut i retoriske former. De fant seg ikke i å ti stille lenger, de ikke kan overhøre dem. Forholdet mellom dem og oss var ikke lenger en grense mellom innside og utside i det politiske fellesskap, men det var en konfliktlinje som gikk tvers gjennom det indre av det politiske fellesskapet. I en krisesituasjon så kan kanskje en slik indre konflikt tilspisses til den blir en egentlig antagonistisk kamp mellom venn og fiende. Men i det lange løp så er det utsikter til at en slik konflikt kan gå seg til som en agonistisk motsetning, for å si det med den belgiske statsviteren Chantal Mouffe. Altså en egentlig farlig situasjon med en antagonistisk motsetning kan over tid gå seg til en agonistisk motsetning. Det vil si en motsetning hvor partene betrakter hverandre som vennlige fiender. Vennlige fordi de er beboere av det samme politiske rommet, men fiender fordi de er rykende uenige om hvordan dette rommet skal innrettes. Forutsetningen for denne fredelige vendingen, det er da at det politiske establishment blir tvunget til å akseptere at skillet mellom oss og de andre er en grunnleggende indre konflikt, og at de avstår fra å forsøke harmoni ved å fornekte dette skillet og vise det fra seg. Folkemøtene, de brakte sammen mennesker som før ikke hadde hatt mye med hverandre å gjøre. Her kunne man altså gjøre seg ganske nyanserte erfaringer med folk som ellers for det meste var kjent på avstand, gjennom omtale, og som mer eller mindre karikerte typer kanskje, men så kunne man nå på kloss hold kanskje få øye på en slags felles menneskelighet. Her kunne gamle fiender begynne å ta ut konfliktene seg imellom innenfor et overordnet politisk fellesskap som de i samme vending bygde ut. Historikeren Yngvar Nilsen, han var en av Høyres dyktigste og mest aktive folketalere i disse årene. Han var mer eller mindre et fast innslag i 1880-årenes politiske mannjevninger, og da fikk han stadig anledning til å møte de samme talerne fra Venstre. Sammen dro de fra sted til sted, sammen opptrådte de i debattene som representanter for forskjellige partier, riktig nok, men etter hvert også med en slags felles identitet som kampanjer og som folketalere. Gjennom skiftende miljøer og landskaper kunne denne faste kjerne av turnerende duellanter med tiden også komme til å kjenne seg som en slags enhet. I dagboksnotatene til Yngvar Nilsen så er det mange små glimt av den slags paradoksale prosesser. En gang skulle han av sted med dampskip til en liten by ved kysten for å strides med Erik Vullum fra Venstre. Nilsen selv var professor ved universitetet. Han var kongens venn og fortrolige. Vullum var en forsoffen journalist og skribent og prosposør og en berømmelig dranker. Her var to menn fra hver sin planet. De var sammen på reise. De var ført sammen av selve den dype uoverensstemmelsen som satte dem opp mot hverandre. Som reisefølge skulle de så lære hverandre å kjenne på nye måter. På den reisen kom vi ut for et forferdelig vær, skrev Nilsen, og jeg ble sjøsyk, men Vullum tok seg av meg. Det var første gang jeg merket at der mellom oss folketalere kunne bestå en virkelig esprit de corps, en korpsånd, uten partihensyn, og jeg har aldri glemt den vennlighet som her ble meg vist av en motstander. Denne dagen ute på sjøen begynte der hos meg at spire frem noe nytt, som efterhånden vokste til vennskap, og jeg tror sikkert at det er gjenhjelpt, skrev Yngvar Nilsen. Da dette skjedde, så var den store politiske krisen ganske nylig overstått. Kort tid før hadde Nilsen krevd bruk av harde midler for å slå fienden ned. Den tid må komme, da selvforsvaret tar sin begynnelse, hadde han skrevet til prins Oscar. Morderen står over oss med dragets sverd. I sitt svarbrev antydet prinsen da at kongen var innstilt på å opptre med fasthet, og Nilsen var tilfreds med det. Handles der, så må det være kort, bestemt og overraskende, skrev han tilbake. Ingen måtte tro at dette kom til å gå fredelig for seg.
Garnisonen i hovedstaden var kanskje ikke fullt pålitelig. Kavalleriet skal være best, men mann ikke sjøguttene er de aller pålitligste, liksom hele flåten. Til den setter jeg mitt håp, skrev Yngvar Nilsen til prins Oscar. Og sånn var stemningen da, rett før det gamle regimet falt sammen. Blant de farlige folk så var Vullum en av de aller farligste. Nilsens minne fra dampskipet underveis til folkemøtet er et nærsynt lite glimt fra den lange og motsetningsfulle prosessen hvor selve fienden ble omdannet til en ordinær og legitim politisk motstander. I den grad folkemøtene kan sies å ha gitt opphav da til en moderne demokratisk motstanderoppfatning, så var det altså på denne måten. Folketalere fra høyre og venstre kjempet om overtak på de samme arenaer, over de samme spørsmål. Ofte hendte det at de reiste sammen, de ble innkvartert sammen, de spiste sammen. Om kvelden mellom slagene så var det festmiddag, og da var de alle sammen forpliktet til å underholde med morsomme skåltaler. Under selve møtene kunne det hende at de vekslet et megetsigende blikk når en eller annen lokal begavelse hadde ordet, som altså markering av fellesskap på tvers av uenighet innenfor den nasjonale politiske eliten. Det kunne være opprivende, men det utspilte seg tross alt i en situasjon da man kom av hverandre inn på livet. Den politiske konfrontasjonen var også et menneskelig møte, og dette møtet oppstod det nye tillitsforhold og ofte gjensidig respekt. Uenigheten kunne være like dyp som før, den kunne være like uforsonlig, men fra nå av utspilte den seg mellom parter som nølende begynte å anerkjenne hverandre som legitime politiske motstandere. Den andre var nå ikke en dialogpartner som han kunne rådføre seg med i all gemyttlighet, men han var heller ikke en fiende som skulle utryddes eller jages bort, om nødvendig med voldelige midler, som i en krig. Men den andre var en medborger med aldeles feilaktige oppfatninger, som så måtte bekjempes med alle tilgjengelige retoriske midler. Det jeg har forsøkt å få fram i dette foredraget, det er, kan jeg prøve å oppsummere i 5 punkter. For det første, at utviklingen av retorisk medborgerskap betyr sivilisering av den politiske striden, og det først og fremst og mest grunnleggende på denne måten, at den voldelige handlingen blir omdannet til virksomme ord. For det andre har jeg prøvd å få fram at en sånn språkliggjøring innebærer en radikal utvidelse av det politiske mulighetsrommet. For det tredje, at idealet om dialog med sikte på enighet om det felles beste, det har vært et avgjørende argument for å reservere den offentlige ordskiftet for en liten eksklusiv krets, sånn at utbredelsen av slikt retorisk medborgerskap, det er blitt hindret og hemmet. For det fjerde har jeg prøvd å få fram at troen på ubundne og selvstendige enkeltpersoner som de egentlig meningsberettigede, det har ført til en giftig sammenblanding av sak og person, og dermed en forveksling av uenighet og uvennskap, som egentlig først partivesene senere har kunnet rydde opp i. Og så for det femte har jeg prøvd å få fram at politisk inklusjon, det beror ikke på likhet eller enighet først og fremst, men det beror på engasjement i en felles konfliktsituasjon. Takk for oppmerksomheten.